Ja, da skal vi fortsette. Vi hadde altså kommet frem til at målfunksjonen, når vi skal finne sikreste reiterute, den er enklest ved at vi nå maksimerer sannsynligheten for ikke å ha UL. Og sannsynligheten for ikke å ha UL, det er 1 minus sannsynligheten for UL, som er for eksempel langs rute fra 1 til 2, P1-2. Og hvis vi da multipliserer med variabelen som angir om den greina benyttes eller ei. Hvis vi da benytter oss av den greina, så er den variabel 1, og sannsynligheten for ikke uheld blir da 1 minus sannsynligheten for uheld. Men hvis vi ikke benytter oss av den greina, så vil variabelen x1-2 være lik 0, og da vil vi stå igjen med tallet 1. Og da betyr det at vi rett og slett ikke har uheld langs den greina. Slik at simultansannsynligheten her vil da for være for de greinene som blir benyttet. Der har vi et ettall, og vi vil stå igjen med 1 minus sannsynligheten for uheld, altså sannsynligheten for ikke uheld, vil være 0, et eller annet. Mens for greinene da vi ikke benytter, hvis variabelen x1,3 for eksempel er lik 0, så vil vi stå igjen her med et ettall minus 0. Vi står igjen med koeffisienten 1 i så fall. Så for alle greiner som ikke benyttes, så vil målfunksjonen da inneholde leddet 1. Og alle greiner som blir benyttet, vil målfunksjonen inneholde en verdi som vil være 0, etter annet. Altså sannsynligheten for ikke ulykke. Og produktet her vil da være simultan sannsynligheten for ikke ulykke. Og i og med at vi nå multipliserer alle variabler med hverandre, så ender vi opp altså med en ikke-linjær målfunksjon. Og variablene er heltalsvariabler, slik at vi da får et matematisk sett tungt problem, i den forstand at målfunksjonen er veldig krevende. Restriksjonene derimot er akkurat de samme som før. Materialbalansene som sier at sum inn, alt som kommer fra alle noder i nettverket, inn til node j, minus det som går til alle noder i nettverket, fra node j, det skal være lik nettobehovet. Og nettobehovet er lik minus 1 for startnoden, for da kan vi redusere beholdningen med 1. Alle transittnoder har nettobehov lik 0, slik at da må sum inn minus sum ut være lik 0, altså vi må ha like mye inn som ut. Mens for stoppnoden så er behovet nettobehovet lik pluss 1, så da må sum inn minus sum ut være lik pluss 1. Så da må vi ha en enhet mer inn enn det som går ut. Og den restriksjonen her er akkurat den samme som vi hadde i de to foregående timene våre, så i eksempel 11 og 12. Så den restriksjonen er altså nøyaktig den samme som vi har hatt tidligere. Så disse her materialbalansene våre for alle nodene blir nær sagt identisk med det vi har hatt i eksempel 11 og 12. Vi skal nå lage regnearket vårt, og dette er jo samme nettverket som vi hadde i eksempel 11 og 12, så vi kan rett og slett ta utgangspunkt i det vi hadde i eksempel 11, kopiere det, og bruke det som utgangspunkt. Men nå er det altså ikke avstander, men det er sannsynligheter for ulykke. Som skal inn, og nå skal vi angi om en grein benyttes eller ei, så vi skal angi om en grein velges eller ei da. Så nå er variablene våre enten 0 eller 1, vi må presisere det. Og da tror jeg faktisk at vi skal snu litt på rekkefølgen her. Velge kolonne D, trykker på insert for å legge inn en kolonne. Og så flytter vi da beslutningsvariablene til kolonne D i stedet for kolonne E. Da må vi sjekke at det blir oppfattet av solver. Vi kan trykke på refresh her borte for eksempel. Og da ser vi at solver automatisk nå har funnet ut at vi har flyttet variablene våre til kolonne D.
sannsynligheten for ulykke, de må vi nå korrigere selvsagt. Så da må vi nå skrive inn de nye verdiene våre. Fra 1 til 2, der er ulykkesrisikoen lik 0,0012. Fra 1 til 3 er 0,0032. Og fra 1 til 5 er det 0,0029. Fra 2 til 4 er 0,030. Og fra 2 til 5 er det 0,0018. Og fra 3 til 5 er det 0,0014. 3 til 6 er 0,0003. Og fra 4 til 5 er 1,0025. Fra 4 til 7 er 1,0021. Og fra 5 til 6 er 1,0034. 5 til 7 er 1,0022. 27 var det. Og fra 5 til 8 er 1,0032. Så fra 6 til 7 er risikoen 0,0007. Fra 6 til 8 er 0,0033. 7 til 8 er 1,0017. Og fra 7 til 9 er 0,0031. Og fra 8 til 9 er den 0,0011. Og da ser vi at når vi hadde brukt formler for returgreinene, så ville jo da disse nye koeffisientene i målfunksjonen ha automatisk blitt korrigert. Og etter hvert som vi førte inn nye verdier her oppe, så ble de tilsvarende returgreinene automatisk ajourført her nede. Fordi vi hadde brukt formler for siste halvparten av greinene våre. Vi har altså bare ført opp greinene i en retning først, og så brukt formler for å angi greinene i motsatt retning. Så dette var da sannsynligheten for ulykke, og vi er på jakt at det sikreste reiser ut, altså sannsynligheten for ikke-ulykke. Og den er da lik 1 minus sannsynligheten for ulykke, og det skal vi gange med binærvariabelen vår, den variabelen som er nå enten skal være 0 eller 1. Og da ser vi at for greiner som da ikke benyttes, så får vi et ett-tall. Mens for greiner som blir benyttet, så får vi da sannsynligheten for ikke-ulykke. Så det vi nå er på jakt etter, det er å beregne simultansannsynligheten for ikke ulykke. Og da må vi multiplisere alle disse sannsynlighetene med hverandre. Så vi fjerner den målfunksjonen der, og det er altså ikke totalavstanden lenger vi skal beregne. Det er simultansannsynlighet, ikke ulykke vi er på jakt etter. Og den er altså lik produktet av alle disse individuelle sannsynlighetene her. Så dette blir vår nye målfunksjon. Vi skal minimere simultansannsynlighet for ikke-ulykke. Og da som sagt ser vi at for alle greiner vi ikke benytter oss av, så er det 100% sikkert at vi ikke har ulykke. Og for alle greiner vi benytter oss av, så er altså sannsynligheten for ikke ulykke 1 minus sannsynligheten for ulykke. Og hvis du multipliserer disse sannsynlighetene her, så får vi sannsynligheten for
simultansannsynligheten for ikke ulykke langs den valgte kjøreruta vår. Nå er kjøreruta vår fra node 1 til node 9, så vi må endre koeffisientene våre i behovsnoden. Node 2 er nå en transittnode, mens node 1 er da startnoden vår, så vi har, der kan vi redusere beholdningen med minus 1. Så vi må altså angi startnoden med minus 1, der kan vi redusere beholdningen med 1 enhet. Og stoppnoden med pluss 1, der kan vi øke beholdningen med 1 enhet. Og det eneste som gjenstår nå, det er å flytte målfunksjonen vår. Så vi må angi den her som målfunksjon. Klikker på objektiv og pluss. Og vi skal altså maksimere simultansannsynligheten for ikke ulykke. Så den skal maksimeres. Beslutningsvariablene er om vi velger en grein eller ei. Og her har vi materialbalansene våre. Det vi også må huske på nå, det er at disse variablene her nå er nødt til å være binærvariabler. Altså heltalsvariabler. Og det er en restriksjon, så da klikker vi på constraints her, og pluss, og så velger vi bin for binary. Det vi nå sier, det er at beslutningsvariablene våre skal være binærvariabler, altså 0 eller 1. Og det er vi da nødt til nå når problemet er ikke linjært, så vil vi måtte kreve en sånn betingelse for å ikke få desimalløsninger. Altså at vi drar bare halve strekninger og så videre. Det kan vi ikke tillate, så derfor så må vi nå benytte oss av betingelsen binary. Og der ser vi at det kommer inn som en integer constraint her. At variablene våre skal nå være binære variabler. Det er også et par andre moment som vi må ha i bakhodet når vi skal løse dette problemet her. Hvis vi for eksempel analyserer den modellen her nå, trykker på Analyze Without Solving her, så får vi som modelltype her NLP, står for Non-Linear Programming, altså det er ikke linjært, og Non-Convext, det er altså ikke konvekst. Og det er et ganske så stygt problem. Hadde det vært konvekst, så hadde vi visst at det var et unikt optimum. Men når det er ikke konvekst, så kan det være mange lokale optimumspunkt. Så, og for å løse et sånt problem, så må vi da gå på engine og velge multistart på grunn av at problemet da ikke var konvekst. Så når vi får en melding av non-konvekst her, så må vi velge under global optimization, velge multistart. Det er viktig, for ellers så kan vi risikere at solver stopper når den finner et lokalt optimumspunkt, som ikke nødvendigvis er det globale optimumspunktet. Så når problemene er ikke konvekse, så må vi altså bruke multistart her. Og det betyr at solver da vil først løse problemet til den finner et optimumspunkt, så velge andre startverdier her. Prøv å velge andre verdier som startverdier, og så se om man kommer frem til et annet lokalt optimumspunkt, og så vil han forsøke seg frem helt igjen da med stor sannsynlighet finne det globale optimale optimumspunktet. Et annet poeng her er at integer tolerance, når problemet inneholder heltalsvariabler, så bør den verdien her settes lik 0. For ellers vil solver kunne stoppe før den optimale heltalsløsningen er funnet. Så dette her er da, hvis den her står i 0, så vil solver jobbe helt til den har bevist at heltalsløsningen er den optimale. Så da er vi rimelig klar. Hvis vi står her automatically select engine, så vil solver da automatisk velge en av disse løsningsmotorene her, som er i stand til å løse ikke-linjære, ikke-konvekse heltalsproblemer. Og det
som sagt ganske krevende, så det ikke alle av løsningsmotorene her som i stand til det, men hvis du da velger Automatically Select Engine, så vil Solver automatisk velge den løsningsmotoren som er den som er best egnet for den type problem vi nå har. Altså non-liner. Non-liner programming og non-convex. Så da i sånne situasjoner så er det altså viktig at vi under engine bruker automatic select og at vi under global optimization har valgt true her. Da kan vi prøve oss og se hva solver kommer frem til løsning. På solver her. Vi ser at nå jobber solver en del fordi at problemet er blitt atskillig vanskeligere enn det vi har hatt så langt. Det er altså et helt alt problem med binærvariabler, i dette tilfellet 34 binærvariabler, og det er et ikke-konvekst, ikke-linjært problem. Og da har vi brukt multistart, og det betyr at solver nå vil prøve med mange ulike startpunkt og så se om man kan finne ulike optimale løsninger og så velge den beste av de ulike optimale løsningene. Så på grunn av den spesifikke målfunksjonen her, som altså er ikke-linjær, så vil solver nå det trenge forholdsvis lang tid på å finne optimale løsninger. Og delvis også på grunn av at variablene nå er begrenset til å være heltalsvariabler. Det gjør også at problemet da blir vanskeligere å løse og tar lengre tid å løse. Dette tallet her for eksempel angir nå at solver har prøvd over 4000 forskjellige alternative løsninger. Over 4000 ulike kombinasjoner av startverdier her for eksempel. Best objektiv, dette er da den sikreste verdien så langt som man har funnet. Verdien ligger jo ganske så nær 1 da, så den verdien her blir jo ikke kommer neppe til å endre seg noe særlig nå. Dette her kan, som sagt, ta litt tid, så vi kan la... Her fikk vi melding om at the maximum number of integer subproblems was reached. Continue anyway. Ja, da kan vi velge å fortsette. For når problemene er krevende, så vil vi altså av og til kunne få sånne meldinger som sier at nå har solver brukt så og så lang tid, eller testet så og så mange løsninger. Vil du fortsette, og da kan vi ta continue, og hvis vi da begynner å bli lei, så tar vi selvsagt stopp. Men vi har ikke funnet optimale løsninger enda, ser det ut som, så vi lar solver bare fortsette sin beregning. Vi kan kikke litt på PowerPoint-filene så langt. Vi har altså nå spesifisert modellen, og det vi bør gjøre, det bør vi strengt tatt gjøre for alle LP-modeller. Vi bør altså trykke på Analyze her for å analysere hvilken modelltype vi står overfor. Er vi heldige så får vi analyse som sier at det problemet er et linjært problem. Men her så står det non-liner programming og så videre. Og da må vi altså gå på engine og velge multistart når problemet ikke er linjært. Og spesielt sånn som vi så i sted, at det var non-convext. Så da går vi og velger multistart. Og så, i og med at det også inneholder heltalsverdier, så må vi kontrollere at integer tolerance
er satt lik null. For det er altså at variablene våre var jo binærvariabler, følgelig heltalsvariabler. Dette her bør da være den kjøreruta vi kommer frem til hvis vi lar solver fortsette. Der ser vi at han har funnet en litt bedre rute i alle fall, 99,27. Den skal være enda litt bedre, for den her sier at den skal være 0,9930. Som da forhåpentligvis vil solver ikke bruke så mye lengre tid på å finne frem til den. Men vi er i hvert fall veldig nære den optimale nå. Men dette her er da en god illustrasjon på at målfunksjonen vår her har skapt utrolig store problemer, fordi at den nå ikke lenger er linjær, og den er faktisk heller ikke konveks, slik at det, vi da må bruke multistart og lete oss frem til ulike bruke ulike startpunkt for å finne frem til ulike lokale optimumsløsninger, og så må solver i ettertid sjekke hvilken av de lokale optimumsløsningene som er den beste og dermed den globale optimale løsningen. Og når da variablene i tillegg er heltalsvariabler, som gjør at det matematisk sett blir mye vanskeligere å løse i forhold til en problem med kontinuerlige variabler, så vil dette her kunne da drøye ut atskillig. Hvis vi omsider får solver til å finne optimale løsninger, så skal den altså bestå i at vi drar fra node 1 til 3, til 5, til 7, til 8 og så til node 9. Og det har da en simultan sannsynlighet for ikke ulykke på 99,30. Så vi er veldig sikre på at vi da ikke blir rammet av en ulykke langs den kjøreruta. Ja, den solver har fortsatt ikke kommet frem til den løsningen, for den har stoppet på 99,27, mens vi skal altså ha 99,30 her. Så jeg tror vi rett og slett lar solver få stå og gå i bakgrunnen, og så begynner vi på det neste eksempelet, eksempel 14, mens Excel står og regner i bakgrunnen her. Og eksempel 14, det er tilsynelatende ganske ulikt det vi startet med i dag, nemlig å finne korteste kjørerute. I det nye eksempelet her så har vi en situasjon med to leverandører lokalisert i node 1 og 2 som har et tilbud på henholdsvis 300 og 500 enheter. Og det er da angitt ved at beholdningen kan reduseres med 300 i node 1 og reduseres med 500 i node 2. Det kan da være produksjonskapasiteten eller det lager som er tilgjengelig og så videre. Og så er det to kunder som skal betjenes. Som da, den ene kunden ligger i node 8 og har et behov på 350, og den andre kunden ligger i node 9 og har et behov på 450. Totalbehovet er på 800, og total kapasitet for å si sånn er på 800, slik at vi har da det vi kaller et balansert problem. Vi er i stand til å dekke etterspørselen, så vi slipper problemet med restordre av den slags. Så er det kommet med to nye betingelser her. Kapasiteten langs hver grein er 400, slik at det ikke er mulig å sende mer enn 400 enheter langs en grein.
Vi antar at det gjelder i en retning, at vi da kan sende 400 i retning, en retning, men også 400 i motsatt retning. Og så er det slik at ingen noder kan behandle mer enn 500 enheter. For hvilken som helst node her kan ikke motta mer enn 500 enheter, eventuelt sende fra seg mer enn 500 enheter. Tilsynelatende så er dette her ganske ulikt korteste vei-problemet. Men i prinsippet så er det faktisk ikke noen forskjell på det problemet her og korteste vei-problemet. For at alle transittnoder er slik at sum inn må være minst like mye som sum ut. Og alle nodene her er jo nå i prinsippet transittnoder, i og med at det går greiner inn og ut av alle nodene. Så restriksjonene for alle nodene er i utgangspunktet akkurat som før, og målfunksjonen vår er å minimere totalkostnaden for alt som blir transportert langs alle greinene, og det var jo faktisk målfunksjonen som vi benyttet også i eksempel 11, og som vi har brukt i tidligere problem. Slik at dette problemet her, eksempel 14, er faktisk matematisk sett nesten identisk med eksempel 11, som var korteste vei problem. Så variabelen er XFT, det er altså mengden som transporteres fra node F til T, altså mengden som transporteres langs en grein da. Og vi skal ønske å finne ut hvor mye som skal sendes langs en hvilken som helst grein, for å dekke kundene sine behov, slik at totalkostnaden blir minst mulig. Det nye her er at vi nå må påse at det ikke sendes mer langs en grein enn det kapasiteten tilsier. Og så må vi putte på nye restriksjoner for nodene, som sier at vi kan ikke sende mer til en node enn det noden har kapasitet til å håndtere, eventuelt vi kan ikke sende mer fra en node enn det noden har kapasitet til å håndtere. Så det nye her nå er QJ, som er kapasiteten for nodene, og BFT, som er kapasiteten på greinene. XFT er altså beslutningsvariablen vår. Hvor mye skal sendes langs en grein fra node F til node T. Målfunksjonen er identisk med den vi hadde i eksempel 11, der vi skulle finne korteste kjørerute. Og den er også lik den målfunksjonen vi har hatt i de tidligere eksemplene før kapittel 11, der vi skulle minimere kostnaden. Så XFT, altså mengden som transporteres langs en grein, og kostnaden per enhet er CFT, slik at totalkostnaden langs greina blir da CFT ganger XFT. Og hvis vi da summerer det for alle greinene, så får vi altså totalkostnaden i hele nettverket. Og den totalkostnaden skal minimeres. Og restriksjonene er da disse her materialbalansene som vi har benyttet oss av i hele dag. Og der, hvis det behovet DJ er mindre enn null, så har vi altså et tilbud. Vi kan redusere beholdningen med et nytt mengde. Hvis DJ er lik null, så er vi da i en transittnode som hverken har tilbud eller etterspørsel. Så i node 1, sum inn minus sum ut, var det større enn minus 300, det vil si altså at vi kan ha 300 mer ut enn det som kommer inn. Og for node 2, sum inn minus sum ut, var det større enn minus 500. Det betyr at i node 2 så kan vi redusere beholdningen med 500, som da er lik tilbudet som er i node 2. Og så har vi da transittnoder i node 3, 4, 5, 6, 7 og 8. Eller til transittnode 7, den siste transittnoden. Da er sum inn minus sum ut være større eller lik null, altså at vi da har et nettobehov på null i de nodene. Mens node 8 og 9 er da kundenodene.
Og i node 8 så må sum inn minus sum ut være større enn eller lik 350, altså at beholdningen må øke med 350 i node 8. Mens i node 9 så må sum inn minus sum ut være større eller lik 450. Det vil si altså at beholdningen i node 9 må økes med minst 450 for at vi skal dekke behovet der. Så dette her er jo da nær sagt akkurat de samme type materialbalanser som vi hadde i korteste vei-problemet. Så det er problemet vårt. Så kommer de nye restriksjonene som vi ikke hadde i sted, nemlig at langs hver grein, XFT og noen mengden som sendes langs en grein, det må være mindre lik kapasiteten langs greina. BFT kalte vi den, og den var i dette eksempelet 400 stykk. Så det som sendes langs en grein var mindre lik 400, og det var kapasiteten for hver grein. Og det betyr at vi i vårt tilfelle får da 34 sånne restriksjoner. X1-2 var mindre lik 400, X1-3 var mindre lik 400, X1-5 var mindre lik 400, og så videre. Vi får altså 34 sånne enkle restriksjoner som går på hver enkelt beslutningsvariabel. Og så er det da kapasiteten på nodene våre. At ingen noder kunne behandle mer enn 500 enheter. Her ser vi da hvor mye som kommer inn til node fra alle noder i nettverket til node J. Det blir da sum som kommer inn. Det må være mindre lik kapasiteten som var 500 stykk. Hver enhet kunne, eller hver node kunne maksimalt behandle 500 stykk. Så her sørger vi for at vi ikke sender inn mer enn 500 til en node. Summerer alt som kommer inn til en node, og det må være mindre lik 500. Og så må vi også sørge for at det som går ut av en node ikke er mer enn 500. Så alt som går til alle noder fra node J, det vil si alt som går ut fra node J, det må være mindre lik 500 også. Så her summerer vi alt som går ut fra node 1, for eksempel. Bare mindre lik 500. Så det blir da de to nye typene av restriksjoner som sikrer oss at vi ikke overskrider kapasiteten langs greinene eller kapasiteten i nodene. Regnearket vårt, der skal vi rett og slett kopiere det første regnearket for korteste vei, og så lage en liten modifikasjon. Men først skal vi sjekke hva solver har kommet frem til. Her står det nå. Solver has converged to the current solution. All constraints are satisfied. Så nå har solver holdt på i over 10 minutter, og den har endt opp med den løsningen. Ja, her står den faktisk. Den har funnet optimal løsningen. 99,30. Så dette her er da optimal løsningen. Og den består altså i at vi nå skal reise fra node 1 til 3. Så skal vi reise fra node 3 til 6. Så skal vi reise fra node 6 til 7. Og så skal vi reise fra node 7 til 8. Og så skal vi reise fra node 8 til 9. Da har vi fått markert optimalt reiserute. Og da er det altså en simultansannsynlighet på 99,3% for at vi ikke får uheld. Det er den største sannsynligheten for ikke uheld som vi er i stand til å finne i det nettverket her. Så da har vi fått løst den sikreste reiseruteproblemet. Men det vi skulle gjøre nå var i eksempel 14, det var å
løse et helt annet problem. Og da skal vi da ta utgangspunkt i eksempel 11 og modifisere det litt. Kopiere den her. Dette blir da eksempel 14. Sånn for eksempel. Eksempel dette her var jo da eksempel 13. Det, i eksempel 14 så hadde vi altså kapasiteten for greinene. Vi putter på en ny kolonne her. Vi kaller for kapasitet. Og den var 400. Som var da maksimal kapasitet for hver grein. Så da bare fører jeg opp den her. Og det betyr at vi nå må legge på restriksjoner som sier at mengden som er transportert må være mindre eller lik kapasiteten for hver grein. Og så hadde vi tilsvarende kapasiteter for nodene. Der var kapasiteten 500. Det var det samme for hver node. Da er vi nesten ferdig. Det spesielle her nå var at node 1 og 2 var altså tilbudsnoda, der vi kunne i node 1 kunne vi redusere beholdningen med 300, og i node 2 kunne vi redusere beholdningen med 500. Det var altså tilbudet i node 1 og 2, mens etterspørselen i node 8 var på 350. Og etterspørselen i node 9 var på 450. Så der må altså beholdningen økes med 350 og henholdsvis 450. Og alle de andre nodene skal da beholdningsendringen være større eller like null. Så, og her har vi materialbalansene våre som er uendret i prinsippet. Vi har bare endret høyresiden her. Skal vi se, vi må ta en refresh her for å putte på en ny kolonne. Da ser vi at kolonne K13 her, eller K3 til 11, skal være større eller like L3 til L11. Altså at nettoen her skal være større eller like behovet, som jo var materialbalansen vår. Og da gjenstår det kun å putte på de to nye typene av restriksjoner. Først kan vi putte på restriksjonene for alt greinene. Markere beslutningsvariablene og si at de må være mindre lik kapasiteten, altså det som sendes langs hver grein, må være mindre lik kapasiteten langs greinene. Så gjelder nodene. Det som kommer inn i en node, totalt inn, kan ikke overstige kapasiteten på 500. Så da går vi på constraints her, trykker på pluss, og sier det at totalt sum inn i hver node må være mindre lik kapasiteten på 500, og så trykker vi på add, og sier det at hver node kan heller ikke sende mer ut enn kapasiteten på 500. Så da sa to siste her, sier det rett og slett at sum inn var det mindre lik kapasitet på 500, og sum ut var det større lik. Eller den må selvsagt endre seg. Nei, det var den. Her var det. Inn skal være mindre eller lik kapasiteten, og ut skal være mindre lik kapasiteten. Mens den siste her er jo da nettoendringen, som var det større lik behovet vårt. Så dette er da restriksjonene våre
på nodene, og her har vi restriksjonene på greinene, som sier at mengden senkt langs en grein, men det minner vi kapasiteten. Målfunksjonen har vi ikke gjort noe som helst med. Den er rett og slett bare avstand eller kostnaden ganger med mengden. Og den er akkurat som før, så målfunksjonen er uendret. Materialbalansene er i prinsipp uendret, vi har bare endret noen av koeffisientene her. Ellers er problemet omtrent det samme som vi hadde i eksempel 11. Og så kan vi da se hvilken løsning vi nå ender opp med her. Trykker på solv. Og får da som svar, prøv å markere det på i figuren vår her, hvis vi får plass. Nå hadde vi altså i figuren vår to tilbudsnoder på minus 300 her. Node 1 og node 2, så var det minus 500. Og så hadde vi da to behovsnoder. Node 8, behov på 350. Og node 9 hadde et behov på 450. Så. Og svaret vårt sier at vi skal sende 400 fra node 1 til 5. Så node 1 til 5, der skal vi altså sende 400 stykk. Så fra node 2 til 4 skal vi sende også 400 stykk. Vi kan jo lure på hvordan vi greier å sende 400 fra node 1 til 5, når node 1 bare har en kapasitet på 300. Det skal vi oppdage snart. Fra 4 til 5 skal vi sende 100. Fra 4 til 7 skal vi sende 300. Da har vi sendt fra oss alle disse 400 her. 100 til node 5 og 300 til node 7. Fra 5 til 6 skal vi sende 400. Det har kommet inn 400 til node 5, og dem sender vi altså videre til node 6. Fra node 5 til 7 skal vi sende 100. Da har vi plutselig sendt 100 mer fra node 5 enn det vi har fått inn, men det kommer nok mer her nå. Fra 6 til 8 skal vi sende 400. 6 til 8 skal vi sende 400. Det blir da den 400 som kom fra node 5. Fra 7 til 8 skal vi sende 100. Da har vi sendt ut de 100 som kom fra node 5. Fra 7 til 9 skal vi sende 300. Da har node 7 sendt ut alt den har fått inn. Og fra node 8 til 9 skal vi sende 150. Og fra 2 til 1 skal vi sende 100. Da har vi altså sendt 100 fra 2 til 1, slik at node 1 da totalt har 400, og de sendes videre. Så da har vi tatt hensyn til totalt inn minus ut, minus 300.
Node 2 har sendt fra seg 500. Node 5, eller node 4 har vært fra 2 til 4 har vi sendt 400. Og det var her vi hadde problemet, node 5. Vi har fått fra 1 til 5, 400. Og fra 4 til 5, 100. Da har vi totalt 500 inn i node 5. Ja, da stemmer det. Da har vi 500 inn i node 5, og så har vi 400 ut der og 100 ut der. Så da går også node 5 ut i 0. Node 8 har fått 150, eller sender fra seg 150 til node 9, og node 8 har fått fra 7 til 8 100, og 6 til 8 400, altså har node 8 totalt fått 500 inn, og sender fra seg 150, og følger så står det igjen med 150. Så node 8 har fått inn 500, sender fra seg 150, og står igjen med 350. Så da ser vi at alle nodene tilfredsstiller materialbalansene våre. Inn minus ut stemmer akkurat med behovene her. Og hvis vi følger disse mengdene her, så ser vi altså at det stemmer. Og totalkostnaden er 13.800. Det er altså den billigste måten å distribuere disse totalt 800 enheter fra node 1 og 2 til node 8 og 9. Det gir en totalkostnad på 13.800. Men formuleringen var altså praktisk talt identisk med det vi startet med i dag. Eksempel 11, der vi minimerte reiseavstanden, fant den korteste reiseavstanden fra en startnode til en stoppnode. Nå har vi funnet billigste måte å distribuere 800 enheter totalt sett da, 300 fra node 1 og 500 fra node 2 til node 8 og 9, 350 til 8 og 450 til node 9. Det høres litt annerledes ut, men i prinsippet så er det matematisk sett omtrent identisk med å finne korteste kjørerute. Da har vi gjort unna eksempel 14, som er da det siste eksempelet i del A i læreboka, som tar for seg distribusjonseksempler og transport fra noda i et sånt nettverk. Det vi skal gjøre neste gang, det er å ta for oss, begynne på del B, som da tar for seg lokaliseringsproblem. Så neste gang så skal vi altså begynne på en ganske så ulik problemstilling i forhold til det vi har vært gjennom så langt.